God landsmøte. Da tid inne for meg til å overlevere klubba til Trygve. Jeg vil takke dere for et godt møte. Et møte som har vist verdighet. Gode innlegg der en har faktisk framsnakket. Så etter 11. januar ble det nye ordet i Senterpartiet. Framsnakket hverandre. La oss håpe at det også blir ordet vi holder oss til i de kommende årene. La oss håpe nå, og bestemme oss for her, at nå er politikken som gjelder. Vi har så mye å kjempe for i lag. Hver på vår plass, enten vi er ute i en kommune, på fylkesting, i fylkesstyret, vi er tilsett, vi er på Stortinget, eller hvor hen plassen måtte være. Og ikke minst vil jeg ønskere nyvalget sentralstyret lukket til. Det er et godt sentralstyre. De kommer til å få mange gode diskusjoner. De skal dra Senterpartiet videre fremover, vis av vei, for hvordan vi skal vinne større oppslutninger, og hvordan vi skal vinne, ikke minst valget om 1,5 år, og få igjen titelen ordførerpartiet Senterpartiet, med mye lokal makt. For min del vil jeg takke for meg. Det har vært fantastiske år å få lov å leie dette flotte partiet. Jeg har masse gode minner fra opplevelser som vi har i lag. Det har vært noen motbakker også, og da har jeg vært heldig og hatt folk rundt meg som har stilt opp. Jeg må først og fremst få lov å takke mannen min. Det har vært litt sånn utdeling å takke alle, men jeg må takke Lars Petter. Han er ikke her. Han er hjemme i Lærdal. Men han er en klippa. Han har vært der hele veien, i gode og mindre gode dager, og det har vært rikelig på begge deler. Og det å ha førstelinjetjenester intakt, det er viktig når du har en krevende jobb å gjøre. Jeg vil takke to andre menn også. Jeg vil takke han Knut M. som sitter her, som aldri helt har fått visst det enorme potensialet du har, for det har vært litt sånn mye du måtte teke deg av, Knut. Jeg håper nå at kanskje du også kan få mer ro til å drive fram vår organisasjon og politikk sammen med sentralstyret, uten så mye annet som skygger for dine fantastiske evner til å bygge dette laget. Den tredje jeg vil takke heter Steinar Næss. Han er her også i dag. Han har vært en kanal som jeg kunne ha brukt utenfor de som sitter rundt meg til daglig, som har vært en lyttepost. Utrolig lojal, ikke direkte mot meg, selv om han er det også, men mot partiet. Og partileiere har bruk for å ha slike kanaler. Det vil kanskje Trygve også finne ut når han har vært partileiere i stund. For det er til tider ensomt, selv om han har gode støttespillere rundt seg. Både de som er valgte og de som er tilsette. Og det har jeg hatt fantastiske folk rundt meg også sentralt. Så vil jeg også nevne to damer. Og de i alle fall har vært her i dag. Det er jo Magnhild Metveit Kleppa, som også er i Klippa. Hun har vært min mentor lenge, og et førebilde. Og det andre førebilde som er her, og som heter Anne Enger, som var nevnt av Trygve. Ja, jeg hadde noen andre idol på veggen over 10-åringen, det må jeg nå si, Anne. Men så er jeg jenta da, og likte menn i dag. Så Johan var kanskje den bare tid for min del. Men det har vært veldig godt å kunne snakke med folk med lang erfaring, som kunne gi gode råd, og det har de kunnet ha gitt meg. Og så til alle de andre, tusen takk. Trygve, tiden er kommet til at jeg skal få overrekke klubba til deg. Og da gjør jeg meg glede. Da gjør jeg trygg visne om at du kommer til å håndtere denne på en god måte. Sindig hedmarking, litt galen av og til. Masse godt humør, men også fast og bestemt når det trengs. Romsle og raus. En menneske å bli glad i, og så er du også et medmenneske. Jeg vet du vil styre partiet på en god måte. Jeg ønsker deg all mulig lykke til. Hjertelig. Tusen hjertelig takk.